skal vi begynne med en auksjon. Og dere koser dere i sola og har tid til å være med på en auksjon som vel tar en halvtimes tid, kanskje. Ja, det kan dere ta underveis her. Skal jeg prøve å informere. Den må etterfylle på mila. Og det kan den bare gjøre mens jeg prøver å gi litt informasjon. Så følger dere vel med på hva som skjer på denne mila. Jeg var i sin tid ansatt i BDO, et revisjonsfirma. Der var det noe som heter BDO-mila. Og det var langt ifra det som de har fått til her. Men det var et mosjonsløp da som vi arrangerte, og det ble kalt BDO-mila. Det var det jeg hadde erfaring med mile fra tidligere. Nei, vi har altså seks, ja, en del å auksjonere ut. Jeg kan nevne en tjeneste som jeg skal stå for, som dere må by på. Det er hekklipping. By på... Har dere en tuehekk, så kommer jeg og klipper den, mot at dere betaler litt til Holda historielag. Da kommer han på hvor mye dere synes det er verdt, da. Det er en av de. Også er det en platting, tre materialer. Se her, ja. Her fikk de T-røyk. Det er tre materialer, impregnerte bare materialer som ligger nede i kåsene, montert som en treplatting. Og den må vekk i forhold til nye tomter oppi der, og da har vi tenkt å auksjonere bort den her i dag da. Får vi se om noen er interessert. Vilkåret er jo at den platingen må demonteres og fjernes av kjøper budbrevinner. Så har jeg en eske her. Med ukjent innhold. Den er det bare å by på. Vi har litografier. Tre stykker litografier. Her var det jeg i Ulfas jernverk. Så er det Romnes kjerke og Helgen kjerke. Og så har vi to jernplater. Alla det her. Og til slutt så har vi da maleriet til, som jeg så bak her, cirka 2,5 ganger 1,5 meter. Maleri utført av Jon Harald Asheim. Signert og datert. Så den forventer vi går for en god pris. Vel, går det greit med milebrenningen, Gunnleik? Går det greit oppå der? Alt er under kontroll. Ja. Det er flott. Det er rett og slett tårekanalene. Ok. Når vi går over til auksjonen her, da, så må dere være klare i budet her. Så jeg forhåpentligvis hører hva dere byr. Opp med hand og beløp. Og da etterhvert så har jeg med meg hammeren, og da er det 1, 2, 3, og så bang. Så det er vel da bare å sette i gang på første her, og det som jeg har annonsert, den trenger ikke å vises. Jeg har det på kamera for så vidt, men det er klipp og hekk. Jeg har opp til to hekksakser hjemme som jeg bruker. Ikke samtidig, men hver for seg, en litt kort og en litt lenger. Så har du en hekk som skal bli kløpt nå, før snøen kommer, eller til våren. Så er det bare å by på det. Da er det spørsmålet om hvor lang og stor denne hekken er, men det tar jeg sjansen på. Den kan ikke være... Jeg har en egen hekk hjemme som jeg kommer greit gjennom, og har vært og kløpt noen andre også. Så ta sjansen på at det kløpper den hekken dere har. Skal vi se? Skal vi prøve om det er noen som vil ha den tjenesten av meg? Jeg har noen referansehekker faktisk. Jeg har vært oppe hos Harald Eidesen og kløpt en hekk. Harald, kan du si at kan jeg kløppe, eller? Ok. Det er en referansehekk, den som er inn til kåsene, i øvre kåsene der. Kan kikke på den. Skal vi se? Har vi et begynnerbeløp på en hekk som skal klippes? Jeg tar andre hekker enn tue, jeg jo.
Jeg kan klippe de helt ned for den saks skyld. Men kom igjen, har vi noen her? Gunnar? 100 kroner er bytt. 100 kroner, ja. Det var oppdrag i boks faktisk da. Så da... 300 der oppe. Da begynner det nærmere oss. Da håper jeg den litt lengre enn den Gunnar bøy på. Kom igjen nå, er det flere som vil by og slippe å klippe den der fordømte eken. Den har blitt for stor. 300 er bytt. Er det flere som har en hekk? Bortover her, 300. Gunnar, har du... Vil du være med på... Jeg lurer litt. Du lurer litt, ja. Du sitter jo litt sentralt i historielager, så det går jo til en god sak. Så det burde jo være en mulighet til. Har vi en kjører på? 300 er bytt. Skal vi si 350, ja? 350 er bytt, ja. 350. 400 da. 400 bak her. Du løftet på hatten, Karl Didrik. 500. Se her, ja. 500. Oi, oi, oi. Og nærmere seg en pris på en normal hekk inne på en normal bolig. 500 bytt! Flere! Vi kan ikke holde på det evige her. Dere vet hvor stor hekk er og elendig de er egentlig. Så, da ser det ut som vi sier 500 bytt første gang. 500. Annen gang. 550. Der kom 550, ja. 550 bytt. Da har vi to her oppe. Ja. 600 da, ja. Det var det jeg tenkte. Da sier vi 600 første gang. 600 andre gang. 600 tredje gang. Kjempebra. Da har vi en som noterer oppe på hytta, Rune. 600, Karl Didrik. Takk for det, må jeg si. Og vi avtaler nærmere hvordan den hekken og når den skal klippes. Det var flott. Så har vi en annen spesial sak her da, som jeg må forklare. Det er denne plattingen. Trematerialer impregnert. Trematerialet i dag er dyrt. Det vet vi. Og vi må fjerne altså den treplatingen oppe i Kåsene der jeg bor. Og på toppen der er det laget en treplating for utsikt. Der kommer det nye tomter, så den må vekk. Skulle vært vekk for lengst. Tenkte jeg at da er det vel noen her som har lyst til å få litt impregnerte materialer. Men abre er altså at den må demonteres. Det er en del skruer som må ut. Legges til side, og så driver de og lager vei opp dit, så jeg håper de får lage den før han skal rive den. Er det noe interessert i sånne impregnerte materialer? Det er en vanlig, ikke vanlig forresten, det er 5 ganger 9 meter stor, som er forholdsvis stor, med rekkverk, beisa og i hele tatt vel, og trykkimpregnerte materialer. Tre år, jeg tror han ble ført opp på 3 år siden. Er det noen som er interessert? 300 bytt! Se det! Der kom i hvert fall da jeg sikret for å få den vekk. Flere! 300 kroner bytt! 300! Flere her bak som trenger materiale. Må jobbe litt for å få de. Erling, er du interessert? Han har mer enn nok, ja. Ja, da ser det ut som at det var faktisk en i Kåse som hadde lyst til å gå løs på den. Så det tar en kort vei, det er bare å fyke opp der, har du ikke noe å gjøre, så ta med seg skrutrekkeren. Ok, var det 300 vi hørte første gang? 300 andre gang, 300 fjerde tredje gang, solgt. Takk for det, Karl Tore. Så har vi nummer 3 her. Forundringspakke. Og er det i den tråd?
Jeg nevnte misjonsauksjonen på Romnes bedehus her i stad. Der var det forundringspakke. En gang på 60-tallet så kom det inn, og da bøyde de i hytt og gevær, som sagt. Og i den da, så lå det en gullklokke. Og de som da fikk denne, sperret øynene opp. Det ble jo en billig gullklokke for dem. Og vi lurte på hvem som hadde gitt den, men det var anonym giver. Ja vel. 100 kroner bet. 100 kroner. Det er noe inn. Det er noe inn. 200 bet. 200 her. Får vi mer? 300, ja. 300. 300 forundringspakke. 400. 400 hørte jeg. Hvor var det? Det var der, 400, ja. Da har vi noen som er interessert, og ja, det kan være et godt kjøp. Det kan være dårlig, jeg garanterer ingenting. Legg ikke skylda på meg. Hvis du blir misfornøyd. Var det 400? 400, ja. 450. Ja. Hvordan er det oppi bak her? Holda bygde kvinner. Dra en forundringspakke. Så er det bare å by på. 450 er bøtt her i nærheten av bordet. Skal vi ikke dreie det for lenge? Og så hørte vi 500. Ja, det går til en god sak. Holda i sollaget, Gunnar. Du synes vel det er toppert? Det er en god sak. Nestformann står her, og er du fornøyd? Dere har gjort en kjempeinnsats her oppe. Lykke til videre med vaktholdet, forresten. Ok, det var 500. Her bak. 550, bytt. 550. Da, vi skal ikke dvele for lenge, men det var utrolig fint i sola her, altså. Her koser vi vann. Koser vi vårs. Ok, 550. Første gang. 550 andre gang. Og 550 tre gang. Vær så god. Vær så god, du må komme frem også. Hente den. Skal vi dele hva som er oppi her, eller? Er det spent? Nei vel. Da får dere åpne selv. Vær så god. Ta den med dere og kos dere. Ta den med, du. Da, dere er ikke så interessert i andre. Ok, du fikk mer av det, Rune. 550. Ja, av gutt med foreldre. Ok, da har vi litografien her. Nå må vi ha hjelp, Erling. Da begynner vi med litografi fra Romnes kirke av Øyvind Larsen. Vi har i hvert fall sagt minimumspris 50 kroner for den. Vis det ut til folket da. Så vi må ha mer enn 50. Det er vel en kopi, tenker jeg. Hva er tegning? Det må man kanskje si det er. Akkurat den, for den er ikke nummerert. De to andre her er nummererte. Serigrafi, ja. Serigrafi. Jo, det er en serigrafi her. Serigrafi? Ja. Ja, ok. Der har vi det. Er det noen som byr på her? 200. 200? 200. 200 byt. Silketrykk. Silketrykk blir det presisert på her. Jeg vet ikke hvordan det lages. Men da har vi 200. Skal vi... Da er det godt over minsteprisen. 300 her. 350 bak her. Han bor jo ikke langt unna den kjerka, så han burde jo absolutt slå til. Var vi oppe i 350? 400. Nå beveger jeg meg nedover her, tror jeg, for det her slaget står. Det var 400, godt veit. 450 da, ja. 450, ja, da er vi her. Ja, jeg ser på det.
Hvis du råter vet. Ja, ja. Da var det vel det som var budet her og kampen. 450 kroner. Var det det, Kristoffer? 450 kroner til Kristoffer Godthaug, nærmeste nabo av kjerka. Det var, den kom til rett plass. Er det noen fra helga her, da? Så har vi, ja, første gang, andre gang, tre gang. Solgt. Den fikk du med deg, Rune. Kristoffer Godthaug. Da tar vi helga kjerke. Er det noen fra helga, så bør du med å vise sin besøkelsestid. Her har vi noe annet, litt mer litografi. 300. Nummer 79 av 90. Kjell Torjussen, ja. Og da hørte jeg en pris. 300. 300 er budt. Kjell Torjussen. Kjell Torjussen, ja. 300. 350. 350. Her skal 4, vi ha. 4. 400, ja. Det er familieopplegg. 450. 450. 450. 500, ja. Det er bra. Kom igjen. 500 bud. Snart bak her. Er det noe fra helga? 600. Se her, ja. Opp med 600 der. Nå får du kamp i gruppa. 650. 650. Det er flott bilde. Det er nummerert. Hva nummer var det? 79 av 90. 600. Her. Var det du sa? 600, ja. Og så er det oppi her, da. 650. Da ser det ut til at vi har fått en vinner her.